Maria van Klausen, det er vanlig tre han presterte igjen de to første dagene. Hun er kanskje favoritt, i alle fall i Magnas øyne, skulle han andre. Elin Haugland. Hva var det? Det blir 7, og han har tatt stafett i går, det holder ikke til noen finale. Og helt fint, det er helt sant. Det er veldig jevnt løp her, ja. Se stykker, 130 blant 130 eller 1. Det smaker. Så er det faktisk vanlig 6 i seg skogen, som trøper litt ekstra til opp til hyttebane. 7 og 8. Det er jo seg hjem. 100 meter, det er å svømme første 100 meter med minimal stemning. Det henger bra med UV også. Det er en toblad. Har altså 1-2 blant. Og den tredje 50 meter vi har vinnet på 31. Malene er på A. Feiberen legger opp til et bøk på 206 ballen. Og skal vi løpe av en finaleplass. Den er den følge av Malene Pedersen. Kristian Reden har sett sitt serie med Vi tar selv om han er der. Men først og fremst 205 Maria Vansen.